till en viss grad så kan det føles som att du bara plukker upp på ett eller annat. Som om det är något inne I hodet ditt eller vad det nå ska vara så är det på något sätt en känsla av att du är instrumentet samtidigt som du spelar instrumentet lite som om varandra. En fyr som pågitt på en fest, rett og slett. Og da satt jeg med en kompis som bare, hva det for noe? Og han bare, jo nei, det poi. Putta vi en jongleringsball I en sokk, og en jongleringsball I en annen sokk, og så hadde vi et par med poi. Så var vi alle der og lekte med de. Buffalo toys, eller disse lekene vi driver med, gjerne designet for å lett få deg inn I flow. Det det som gjør dem spesielle, da. Det alt mulig kan egentlig være en flow-toy, men det noen som mye mer populære enn andre til akkurat det. For eksempel poi. I hvert fall her. Hula hoops en del av, men de har vi ikke så mye med I våre samlinger ennå. Men det kommer kanskje. Ja, så jeg kom jo over det på internett da. Jeg visste ikke at det var noen her som holdt på med det. Og det var ingen her som holdt på med hoopdance. Så når jeg begynte å holde kurs og sånt, så fikk jeg jo noen hoope med. Og så oppdaget jeg jo ganske fort at, eller jeg skjønte jo ganske fort systemet som går ut på at man gjør forskjellige triks. Og så I stedet for å stoppe opp mellom hvert triks og bok og neie, sånn som man gjør på sirkus, så det liksom at det flyter over i hverandre, da. Jeg skjønte jo ganske fort at folk kaller det for flow, at det har et navn. Flow, det det punktet hvor ferdighet og utfordring treffes. Så altså, hvor enn du har folk som har mestret et eller annet, så vil jeg si du har flow. Det et helt fra kobling fra tankestrømmen din, da. Der du driver og doubter deg selv og stiller spørsmål ved hva du gjør, sånn at kroppen din bare slett, tar over. Det blir som en dyp meditasjon. Der hvor alt bare kommer av seg selv, da. Fordi det bare skjer. Du bare flyter gjennom alt du driver med, og det den mest fantastiske følelsen I hele verden. Det avhengig av sånn, da. Jeg opplever det veldig som en sånn kreativ loop på en måte. Så for eksempel hvis man tegner en tegning eller maler et bilde, så det liksom noe man gjør for at det skal bli et ferdig produkt. Når man I flow, så det på en måte man lager kunst om igjen og om igjen og om igjen og om igjen, og produktet den tiden man flower på en måte. Så I det man slutter, så kunstverket borte. Jeg vet at jazzmusikere har et begrep som heter in the pocket, som de bruker når de på en måte har sin flow-opplevelse. Formel 1-drivere vil jeg si. Altså, alt egentlig sjåførsporter. Ekstremsportutøvere vel på en måte de mest kjente utøverne av flow, da. Hvor de pusher seg lenger enn man skulle tro mulig. Ja, så når jeg programmerer, så vil jeg definitivt si at det treffer en slags flow. Prøver du på å effektivisere, eller gjør det mer estetisk penere? Du gir deg selv noen små challenges, liksom. Det egentlig det som frembringer flut, synes jeg. Altså, alle har vel sett sånne videoer hvor de står og skjer opp frukt og står og skreller på meg. Gjør det kjempekjapt. Det japanske kokker som står... Mm. Altså det mener jeg like mye flow. Jeg tror bare at de har gjort det fordi de jobber professionelt med det, og vi gjør det fordi at vi liker oss inn I flow. I stedet for å bare stå og spinne på baller eller stå og spinne på flammer, performance eller casual, da, så det veldig mye mer som kommer ut, eller som du kan trekke ut av det, fordi at du bryter ned alt du har lært om deg selv, og så må du begynne å lære din egen kropp og bevegelsemønster alt sammen på nytt. Du må knekke din egen kode, hvis du kan oppleve hvordan det føles å knekke den koden, en liten smak av mestringsfølelse, så begynner du å verifisere deg selv, og hvis du klarer da å implementere det I ditt dagligdagse liv,
så vil du selvfølgelig kunne mest sannsynlig føle deg selv som en vinner, for at du vet faktisk hvilken følelse du faktisk på jakt etter. Det mestringsfølelse. Det fører til positivitet. Og da må man vite hvordan det føles å nå frem til positivitet, ikke hvordan få servert positivitet. Den følelsen svinner fort, det derfor du går mest sannsynlig ut og kjøper en ny genser uka etter. Fordi at den genseren du kjøpte denne uka her, den så best ut I butikken før du tok den på. Første gang man ser, man kommer I kontakt med type flow art eller noe sånt her, så ser man på det, synes det sykt fantastisk. Så tenker man litt inn I hodet, det der kult, og det noe som andre typer folk holder på med. Men det bare teit, det finnes ingen andre typer folk. Alle kan gjøre alt. Plukk det opp og begynn. Det eneste som skiller deg fra de som flinke, at de har puttet inn tiden på å trene på det.